Hei, ja. I den videoen her så skal vi se på hvordan vi kan finne gjennomsnittsvekst over en periode. Vi skal ta den her ballen igjen og kaste den til værs. Vi ser om vi får til det. Jeg lager en animasjon her, men det ikke så viktig å vite hvordan den virker, men kastet den ikke riktig så høyt denne gangen her som sist, men vi har fått en graf som viser at ballen den går oppover et sekund og nedover et sekund. Og så lurer jeg på, hva er egentlig gjennomsnittsfarten? Fra vi kastet den, og til den er kommet opp på toppen. Da bruker jeg først kommandoen ekstremalpunkt for å finne toppunktet. Ekstremalpunkt, og så skriver jeg en høyde. Da lager den et punkt på toppen. Så tegner jeg en linje. Jeg kan gjøre det på flere måter, men enklest er å bruke verktøyet her. Trykker på det punktet der hvor ballen startet, og trykker på det toppunktet. Så har vi fått en linje som heter F, og så ser vi allerede at den har et slags stigningstall her i funksjonsuttrykket her oppe. Minus 5x pluss y er lik 0. Det er ikke så lett å lese. Jeg kan høyreklikke og få den til å skrive den på den vanlige formen for rett linje. Y er lik ax pluss b, der a er stigningstallet og b er skjæringen med y-aksen. Da blir det y er lik 5x. Og da er jo, vet jeg allerede at stigningstallet er 5, men det er greit å bruke den kommandoen stigning også for å vise dette her litt tydeligere. Stigning, og linja vi skal vise stigningen til, den heter F. Enter, og så får vi en sånn stigningstrekant her, hvis vi kan kalle det. Altså at den grunnlinjen av trekanten er én verdi, i det tilfellet er ett sekund. Og da ser vi at den går oppover fem verdier på y-aksen, og ser ut som trekanten er likebeint, det er den ikke, og grunnen til det er at enhetene på aksene er litt forskjellige, har trekt sammen den høydeaksen, så en enhet på y-aksen er mye mindre enn en enhet på x-aksen. Det spiller ikke så stor rolle. Stigningstallet er 5, det vil si at gjennomsnittsfarten opp for den ballen her fra bakken opp til toppen er 5 meter per sekund, selv om farten er høyere enn 5 meter per sekund i starten her. Og så er den kanskje omtrent 5 meter per sekund akkurat her, der hvor stigningen er like stor som stigningen for den gjennomsnittslinja. Og så blir farten mindre og mindre, er 0 på toppen da. Men det er hvordan finne gjennomsnittlig stigning eller vekst, hva vi kaller det, for en eller annen kurve. Sett av to punkter på kurva, tegne en linje gjennom de to kurvene og bruke kommandoen stigning.